Medisiner og legemidler. Smertestillende middel. Smertestillende tablett. Antibiotika. Febernedsettende middel. Slimløsende. Nesedråper. Øyedråper. Å vaksinere seg. Insulin. Hostemedisin. Avføringsmiddel. Legemiddel. Morfin. Hodepinetablett. Sovetablett. Halstablett. Penicillin. Kinin. Resept. Å skrive ut en resept. Å foreskrive. Botemiddel. Reseptfri. Reseptbelagt. Sovemiddel. Nesespray. Stikkpille. Plaster. Vaksine. Vaksinasjon. Å vaksinere mot noe. Forbinding. Gassbind. Vitamin.